Velkommen til oppgradering av Drupal I kurset IB101 Web og Media ved Høgskolen I Molde. Mange av dere har opplevd å få denne advarselen. Det finnes en sikkerhetsoppdatering for din Drupal-versjon. Du må oppdatere umiddelbart for å garantere sikkerheten av din vevkjenner. Se tilgjengelige oppdateringer. Og da ser du fort at kjernen til Drupal har en sikkerhetsoppdatering, og du kan lese om det, og du kan laste ned en ny versjon. Før vi laster den nye versjonen skal jeg bare komme med et par kommentarer. For det første så bør du selvfølgelig ta en backup før du gjør det her. Du kan bruke modulen Backup and Migrate, eller bruke verktøy som PHP MyAdmin. Som regel går det jo greit, men det kan lønne seg. For det andre så skal man jo vanligvis lese filen upgrade.txt som finnes I Drupal-mappa etter at du har lastet ned. Den inneholder veldig mange steg, så det jeg vil presentere en raskere og enklere variant som fungerer godt. Det tredje jeg vil nevne at vanligvis så gjør jeg dette her med Drush, som et kommandolinjeverktøy, men denne filmen vil vise hvordan du gjør det ved hjelp av FileZilla og laster opp akkurat slik du gjorde da du installerte Drupal. Nå har jeg allerede lastet ned Drupal. Og jeg har pakket den ut. Det eneste som jeg ikke har gjort at jeg har ikke lastet den opp med FileZilla, og det det vi kan sette I gang med å gjøre nå. Og vi ser min gamle Drupal-installasjon, den mappa heter bare Drupal. Og vi laster den nye opp ved siden av, med navnet som den automatisk får, med versjonsnummer I. Målet vårt nå at de her to skal bytte navn, og at det skal virke uten problemer etter det. Der vi I gang, ja. Så da gir vi nytt navn på den gamle mappa, og kaller den for Old. Da har vi den som sikkerhet hvis noe skulle gå gærent. Så tar vi den nye mappa og kaller den for det opprinnelige navnet Drupal. Det som gjenstår da, det å flytte sitesmappa som inneholder alle innstillingene våre og filer vi har lastet opp. Du ser at den nye Drupalen din som inne nå, den har allerede en sitesmappe. Den kan vi kalle Sites New for å rydde den av veien. Og så går vi opp igjen, og da må vi flytte sitesmappa fra den gamle mappa inn I den nye mappa. Og da tar vi tak I sitesmappa, og så drar vi den opp I den nye mappa. Da har vi altså lastet opp den nye og flyttet over sitesmappa, og alt burde være I orden. Det eneste som gjenstår å kjøre update PHP, for jeg sikker på at databaseoppdateringen blir utført. Og da kan vi jo sjekke status her. Laster vi siden på nytt. Ingenting å inne og oppgradere, men hvis vi går på status, skal vi se, der vi status, så vil du kanskje få beskjed om at du må kjøre update PHP. Og det klart, hvis du ikke husker det her, så får du da beskjed om det på status-siden. Her ser dere at posisjonen update PHP. Og det først nå at vi faktisk da overskriver endredatabasen vår. Hvis du glemmer å gjøre det her steget, så vil du etter hvert få masse rare feilmeldinger fra Drupal. Greit. Ser ut som alt virker. Nå har jeg ikke laget noe innhold her, så vi står bare lengt til nytt innhold, men den funksjonell og alt I orden. Det eneste vi hoppet over den gangen her, det å sette nettstedet I vedlikeholdsmodus før vi begynte, og slå det på igjen etterpå. Det kan lønne seg hvis det en besøkende som kommer akkurat mens vi holder på. Det gjør du under oppsett, og under vedlikeholdsmodus. Så her kunne vi satt nettstedet I vedlikeholdsmodus før vi startet, og satt det tilbake igjen etterpå. Takk for at du hørte på, og lykke til med oppgraderingen.